Festus av Christian Klang. Innlest av Ragnar Dyresen. Første kapittel, tidlig en søndag morgen. Dette er en historie om en gutt som het Ferdinand, men alle kalte ham Festus. En søndag morgen våknet han. Det gjorde han som regel, før eller siden. Han våknet og sto opp fra sengen. Så gikk han bort til vinduet. Gulvet var kaldt. Det likte Festus ganske godt. Føttene klasket mot gulvet og ble kalde. Sånn våknet Festus ordentlig. Det var bra å våkne. Han hadde drømt fæle drømmer om drager og dårlig vær.